fin oppvarmingskamp dette da. Fornøyde stormbergere. Skagrakke-turneringer. Og vi har nettopp spilt første kamp. Vi overrasket ganske bra. Vi vant 6-1 mot Bryne Elektriske. Det tyder på at vi kan regne med samme type motstand i kampene fremover. Så det blir nok tøffe tag utover i turneringen. Men en god start, det liker vi. Det er en fin måte å bruke lørdag på sammen med kollegaene sine.